Denne videoen inneholder forklaring av leksjoner om hvordan vikingene slåss før i tiden. Ops, dårlig fotograf, takk for tålmodigheten, hashtag CLR. Hei sammen, og velkommen til en ny video om herrkamp. Som dere kan se her, så har jeg lagt en egen hinderløype med egentlig tre forskjellige poster da. Og hvis du ser der, hvis du tar kameraet der, ja. Det er når du skal løpe på timer da, så først og fremst, så slår du i den, sant? Og da er timeren begynt. Og da skal du liksom gå gjennom disse tre forskjellige postene da. Den posten der, den er litt ødelagt, fordi at den har hengt fra ett tre til et annet med syltynn kamp. Så først og fremst skal jeg demonstrere første post. Så der dere ser disse to her. Og den. Egentlig ideen bak dette her, det er det at du skal lære å parere. Sånn. Og så enten gutteriffe. Og det er noe som heter clean fighting nå, det er det at du drar liksom angrepet sånn. Og dermed får mer og bedre skade til motstanderen da. Og så kan du også stikke da. Det er veldig overraskende bra med en øks, i hvert fall et øksehode som dette. Og post nummer to, det er denne her. Du kan si at du har en runding som går herifra og rundt der. Og da skal du liksom hoppe inn, ut, inn, ut, inn, ut tre ganger. Og mens du hopper ut og inn, så skal du gjøre dette her. Slå. Sånn. Tre ganger. Og når du blir bedre og raskere til å øve på disse her forskjellige postene, så kan du for eksempel begynne på den timeren da. Og så kan vi heller gjøre det sånn at post nummer tre blir sånn du eksekuter fienden din når den ligger på bakken. Sant? Og så enten hooker i halsen her, sånn så at han får egget, altså her, du hukker her, sånn at egget går igjennom hele halsen og ut på andre siden, hvis du har et skjegg økseblad da. Men dette her er, ja, du kan si at dette er ganske standard økseblad. Og neste leksjon da, det blir, jeg har sett på sånne forskjellige dokumentarvideoer på YouTube da, om hvordan vikingene slåss med tohenderøks. Det var nesten like langt som dette, kanskje litt lengre. Og det han gjorde da, han hadde seks motstandere. La oss si at de står, altså tre der, tre framfor, tre bak. Så har du en slags en runding da, rundt deg av sånn angrep og sånn. Og da gjorde de sånn for å liksom beskytte seg selv med en øks da. Og når en motstandere beveger seg inn i denne sirkelen da, av en tornado, kan du si, av en øksemann, så blir de instakilled, for å si det sånn, fordi at du bygger opp momentum, og du blir raskere med et tungt våpen. For å slåss med tunge våpen kan av og til være det verste å bruke i kamp. Men når du har fått nok læring
i å bruke tungevåpen som en øks, eller en danøks som er mye lengre enn en ettonsøks, da. Da er du en gud på banen. Så, ja. Det var egentlig det jeg skulle si om disse to leksjonene. Så og alle postene og løypen, eller hinderløypen om du vil. Så tar jeg og snakker om en teori jeg har om berserkerne før i tiden, som brukte sverd da. Så ja. En ting med å slåss med sånn som dette her, og være både offensiv og defensiv, det er det at når du skal til å angripe en som står langt vekk fra de andre, så hiver du øksen sånn, og så får du mer momentum. Men det feilet du gjør da, det er det at du trekker tilbake en øksen. Og det tar litt tid, for at du er helt inne her, og så skal du tilbake en sånn. Det blir litt vanskelig med en danøks. Dermed så må du liksom ha øksen i farten, sånn at og aldri bytt retning hver gang. For at du får så mye motstand at hvis du trekker den til deg, så kan du bli drept innen du har øksen her. For da må du få tid til å liksom trekke tilbake en øksen, sant? Og dermed så går du rundt i sand. Der jeg gjorde litt feil, for der jeg gjorde jeg skiftet i direction. Men i hvert fall du skjønner tegningen. Sand. Og så, hvis du skal snu deg, så har du den sånn. Og så videre og så videre. Og folk sier at danøks, det er veldig lite effektiv i kamp. I min mening og min studering på YouTube og dokumentarvideoer, så er danøks faktisk det mest effektive våpen å bruke i krig. Så, for eksempel, nå skal jeg gjøre, der er en motstander med to våpen. Der er en motstander med et våpen og et skjold, for eksempel. Så begynner jeg å gjøre meg klar til å angripe. Og så, de holder seg på avstand for å ikke bli tre inn i en tornado av økseblad, for å si det sånn. Så da begynner jeg å angripe. Sånn. Og så angriper jeg han. Der gjorde jeg masse feil. Det var det at jeg skiftet direction hele tiden. Det er ikke lurt. Da er du død. Da må du bygge opp. Du må komme deg unna og bygge opp momentum på nytt. Sant? Og så begynner du å angripe. Og ikke dra til det øksen som jeg gjør. Bare angrip motstanderen til han blir utslitt og dermed ligger bevisstløs på bakken og blir eksekutert. Så det var faktisk resten av reaksjonen til danøks.